Da vil jeg starte med et litt lite spørsmål, da, siden dere kommet på NHH i dag. Hvordan går det i verden, liksom? Ikke Bergen, altså, men ikke klassen eller skolen dere går, eller hjemstedet, men hvordan går det i verden? Det var ikke så mange hender i svaret, så hender i vermene som vet hvordan det går i verden. Makroøkonomi handler litt om det, da. Hvordan går det i verden? Og verden er et integrert sted, så hva som skjer i en bedrift, eller for ditt boliglån, nå har ikke dere boliglån enda, da, men foreldrene deres har, ikke sant? Og dere kommer til å få, når dere blir enda litt mer voksne enn dere er nå, hva skjer med prisen på det? Ikke sant? Og arbeidsplassen dere skal jobbe på, hva skjer med det? Hvor skal dere jobbe? Har roboten tatt jobben du skulle ha, ikke sant? Eller en helt ny jobb som ingen har tenkt på før, som er det som kommer til å prege dere. Så alt henger sammen med alt, hvis vi tenker oss litt dypt på det, hva som skjer i Kina og USA, og hva som utvikles og innoveres der, slår inn på hva som skjer i Norge. I stort og i smått, og ned på individnivå. Og så har det en følelse ut på ja, hva man skal tenke på å studere, kanskje. Men jeg tror nok følelsen på svaret på spørsmålet for mange, hvis jeg skulle gått på gaten og stilt det samme spørsmålet som jeg stilte dere, hva skjer i verden? Så etter å ha tenkt seg om, og etter å ikke ha noe sted å gjemme seg, så hadde svaret at det er noe innmari usikkert, altså. Ja. Det er usikkerhet langt mange dimensjoner, og kanskje er det sånn at den usikkerheten føles større enn noensinne før. Og det er usikkerhet ikke minst på den politiske dimensjonen. Og politikk, økonomisk politikk, er noe vi er veldig opptatt av her. I seg selv, og hva er riktig politikk, og i overført betydning, hva betydning får det for individer, hushold, selskaper, selskaper som er der i dag, selskaper som kommer her i morgen. Det føles så innmari usikkert på grunn av politisk usikkerhet. Hvis noen av dere tenker et par år tilbake, da var det valg i USA, liksom. Det var innmari spennende, for det var en litt rar kandidat, Donald Trump, som mange hadde hørt om, men dog ikke som politiker, som hadde kommet innmari langt. Det var valgdag i USA. Men alle meningsmålingene sa jo at det var fascinerende at Donald Trump hadde kommet så langt, men det var Hillary som kom til å vinne. Alle meningsmålingene var entydige. Så vi la oss norsk tid, i hvert fall gjorde jeg, og så, ok, dette var jo spennende, han kom så langt. Men i morgen så var jo Hillary som vant, så da var den usikkerheten glemt. Og det var godt for alle eksperter i bokstavlig talt i verden, statsvitere, eksperter på utenrikspolitikk, forsvarspolitikk, ikke minst økonomi, sa jo at om Donald Trump vant, så kom det til å bli en katastrofe for verdensøkonomien. Det kom til å bli skikkelig ille. Proteksjonisme, handelskriger. Bare tenk på Russland, USA og Kina og USA. Det kom til å bli skikkelig ille, sa alle eksperter. Og vi gikk og la oss at det var Hillary som kom til å vinne, for det var entydig. Nesten entydig, by the way. Så våknet vi, norsk tid. Og dere vet jo hva som hadde skjedd. Vi leste avisene, eller nettavisene, eller hva det var. Han var ikke bare en pusshet som hadde kommet langt. Han hadde vunnet, ikke sant? Det var de 10% som meningsmålingene holdt igjen, som slo inn, ikke de 90% som sa at Hillary skulle vinne. Donald Trump ble president. Og alle eksperter hadde sagt at det skulle bli en katastrofe. Altså. Ja. Katastrofe for de som opptatt av aksjemarkedet, det kom ut til å falle. Arbeidsplasser kom til å bli borte på grunn av handelskriger og sånn. Det kom til å gå skikkelig dårlig. Og det er én bit politisk usikkerhet. Og dere har, i den tiden dere har gått på videregående skole, sett usikkerhet langs mange andre tilslignende dimensjoner. Brexit i England. Fløyspillere, om det er i Italia, eller Le Pen i Frankrike, eller Wilders i Nederland. Av ganske store kast, ikke sant? Og Putin har tatt på seg solbrillene, og mellom oss, det er ikke et godt tegn. Ja, hva har skjedd da? Med makroøkonomien. Makro er jo nasjonaløkonomien. Det er forskjell fra mikroøkonomi, som er selskaper og individer og sånn. Fascinerende, så har ikke ekspertene fått rett, da. For de som måtte være opptatt av aksjemarkedet, og noen av dere som sitter her, det mistenker jeg er det. Så dette er den brede amerikanske prisen, eller indeksen for de brede, store amerikanske selskapene på New York-børsen. Etter at Trump vant, så har aksjemarkedet bare fortsatt rett opp. Hvis noen av dere husker godt, og var innmari interessert i det, den morgen det ble klart at Trump vant, så gikk aksjemarkedet som predikert rett ned. Hvor lenge varte det fallet? En uke, to måneder, et år. Det varte frem til lunsj. Ja.
Da hadde alle ekspertene i aksjemarkedet, og det er mange som synes de er eksperter i aksjemarkedet, believe me, det er ingen mangel på selvtillit av de som jobber der. De hadde tenkt på en gang til på det, og det de hadde sagt i et halvt år, de sa, nei, vi ombestemte oss, det ser bra ut. Prisene skal opp. Og opp har de gått altså siden. Det er en liten korreksjon de siste ukene, men det er lite egentlig store bilder. Du kan si at det er aksjemarkedet, det er rare greier, papirpenger og sånn. Og se på realøkonomi, arbeidsplasser og greier. Arbeidsledighet i USA. Ja, fortsatt ned det nå. Så vår evne på det å på en måte spå dette, forstå dette her, enten det er realøkonomi, arbeidsplasser, finansøkonomi eller aksjemarkedet, er jo litt begrenset. Dette er vanskelige ting. Og sånne der kjappe meninger at oi, det går den veien, den veien, ja, de er ikke verdt så mye. Det er dype analyser av fundamentale økonomiske forhold som betyr noe. Går det bredt sett bedre i amerikansk økonomi, om det er den ene eller andre politikeren, eller ikke? Det er det som styrer dette her. Så ingen premie for kjappe, populistiske eller populære analyser. En større premie for de som gjør grundig fundamental analyse. Ellers i verden, da. For dere vet at vi hadde en svær finanskrise. Største krisen i verdensøkonomien på denne siden av 2. verdenskrig. I 2008-2009, krusninger i Norge, svære virkninger i Sydeuropa, USA og andre steder. Men nå kommer arbeidsledighetstallene stort sett ned. Det går bedre i verdensøkonomien. Det ser egentlig ganske greit ut. På ulike nivåer, da. Arbeidsledighet i Spania på 20% og sånn, det er jo problematisk, da. Norge har en egen liten historie. Vi har jo vært verdensmester i lav arbeidsledighet. Og så, ups, her går arbeidsledigheten opp, og så ja, men kommer den litt ned igjen. Vet dere hvorfor arbeidsledigheten gikk litt opp i Norge her? Det klarer dere. Exakt, ikke sant? Oljesmell. Arbeidsledigheten i Norge gikk litt opp. Ikke over hele landet, men som du vet, og mange vet, på Vestlandet, ikke sant? Stavanger og greier. Men nå kommer den ned igjen der også, men Tyskland har enda lavere ledighet da. Men det går i riktig retning i verdensøkonomien nå, til tross for all den politiske usikkerheten. Det går i riktig retning. Så hvordan ser vi fremover? Og det er fascinerende for meg som makroøkonom. For det er så trender som slår inn over oss. Noen av de er gamle og velkjente på en måte. Globalisering og greier. Øst, sør-øst og Asia og sånn får større betydning. Kina er viktig. Bærekraft. Teknologi. Teknologi har kraft til å skape utfordringer for oss. Det er et understatement. Teknologi kommer til å skape utfordringer, og det skaper i dag utfordringer for oss. Demografiske endringer, sosial press. For makroøkonomer så er det spørsmålet hvordan virker dette inn på hva som skjer nasjonalt og ned i selskaper. For meg som rektor på NH, så er det utrolig viktig å si, ok, klarer vi å gi dere, som måtte begynne her, en utdannelse hvor dere forstår dette. Så vi kan ikke utdanne noen på bakgrunn av det som var behov for 5 år tilbake eller 10 år tilbake. Vi skal utdanne dere for det det er behov for 5 år frem og 10 år frem, og lære dere å lære. Og det er mitt prosjekt som rektor. Få inn teknologi og så videre. Så ser vi at det er et innmari pøssel, altså robotene tar jobbene våre, alle har hørt sånne foredrag. Og når robotene tar jobbene våre, da kan vi få gjort innmari mye, altså. Ja, fordi robotene kan jobbe om natten og greier, har jeg skjønt. Så vi får gjort, produsert masse, men nesten ingen arbeidskraft. Det er produktivitet, ikke sant? Får produsert masse, men nesten ingen arbeidskraft. Får produsert masse, ta det du produserer da, og dele på antall, på ganske få arbeidstimer, for robotene gjør masse av jobben, da får du veldig høy produktivitet. Men i dataene så syns ikke den historien, ikke sant? Produktivitetsveksten på nivå eller endringsform er lav. Merkelig, ja. Men ikke overalt. Det var nasjonalt nivå. I finanssektoren, hvor det er masse teknologi og veldig sterk produktivitetsvekst, så skjer det fort, ikke sant? Og believe me, den verden dere kommer til å gå inn i, vi som jobber på handelshøyskole går inn i, så kommer flere og flere bransjer til å bli som finansbransjen. Og teknologi driver produktivitetsveksten kjappere. Det er et interessant landskap. Og så er det noen spenninger også, for teknologivekst skaper polarisering. De som vinner, har høye kunnskaper, gode kunnskaper, vinner mye inntekt og så videre. Selskapet får mye inntekt. De som taper, kommer dårlig ut. Så det er polarisering. Og noen land så blir forskjellen på rike og fattigere større og større. Vi tar det av og til som en naturlov. Trumps USA, store ulikheter.
och kämpa, och då menar jag inte sån att vi detta är inte ett politiskt spörsmål, det är det också, men det är bara en sån ekonomisk spörsmål, blir olikheterna stora så den ena 5% på toppen får all intäktsväxten, de 95% förbund får noll, ja då blir växten lav. Det är ett ekonomiskt spörsmål, kommer för spörsmål om rättfärdighet och sånt som också är viktigt. Så vi ser polariserade samhällen någonstans och inte andra städer. Ja? Här är våra hemliga politiska hjältar. Ser du för alla avstånd? Så är det väldigt låg polarisering mellan de viktiga ekonomiska politikerna i Norge. När det gäller ekonomiska spörsmål kan välja på andra områden. Erna Solberg var på NH för inte länge sedan. Jag liker att skryta det. Jag spiste lunch med Erna också, ikke sant? Har dere spist lunch med Erna i siste? Nei, kanskje ikke det. Kanskje ikke alle i hvert fall. Og Erna sa at etter åpen jeg sa at dere brukte litt mye oljeinntekter, sa jeg til Erna. Og da sa Erna til meg da. Ja, det var ikke bare jeg og Erna, det var mange andre på lunchen, men sånn. Og Erna sa at nei, i Norge så har vi en svær velferdsstat, og det gjør, og bruker mye oljepenger og får en enda større velferdsstat. Det synes jeg riktig. Sier en høyre politiker i et land hvor offentlige utgifter 60% av BNP, av fastlands-BNP. Det interessant, ikke sant? En høyre politiker sier det. I en helt annen setting på omtrent samme tid, så sier Jonas at jeg litt bekymret for at det skaper for lite arbeidsplasser i privat sektor, sier Arbeiderparti-politiker Jonas. Hvem var høyre og hvem var Arbeiderparti, ikke sant? Så det lav polarisering, og så det kan man si av og til blir litt kjedelig da. Debatten blir kjedelig, men de økonomiske løsningene blir gode da. Og det ikke så dumt, og velferden blir høy. Så i Norge så har arbeidsledigheten gått opp, røde flekker, høy vekst i arbeidsledigheten, det var for to år siden, og det er for det siste året. Blå flekker der de var røde, da går kjappest ned igjen. Så der vekst i arbeidsledighet, nedgang i arbeidsledighet. Ja, da funker jo markedene, arbeidsmarkedene. Og så, hvordan kan dette skje i et land hvor oljeinntektene går opp og ned, og oljeprisene går opp og ned? Jo, fordi vi bruker et oljefond, og det er liksom min sånn kjempehest. Jeg liker oljefondet da, ikke sant? Og jeg liker å jobbe med finans og makroøkonomi. Og oljefondet har gjort at de blå stolpene, da, jeg kunne snakket en dag om dette, men det kan jeg ikke, men de stolpene her er hvor mye oljepenger Norge bruker. Det er staten som bruker det. Hver sjette krone i statsbudsjettet, hver syvende krone offentlig sektor totalt sett, er en oljefondskrone. Ja, oljefondet er kjempeviktig. Spiser vi det opp, så dummer vi oss ut. Forvalter vi det vel, så er vi bedre i stand enn alle andre økonomier. Og nå er vi på toppen. Det betyr ikke at vi skal ned, men det betyr at vi får ikke ny vekst i oljepengebruk. Så Norge blir likere andre land. Vi skal møte trender med digitalisering og teknologi. Og vi står foran omstilling, hvor makroforhold driver frem omstilling på mikronivå. Og vi kan omstille oss godt og få ny høyproduktiv virksomhet som erstatter oljesektoren, som gradvis fases ned. Eller vi kan omstille oss dårlig, og da blir det ikke så bra, ikke sant? Så omstillingen nede der henger sammen med store ting på makroen.